på vei til Ytre Enebakk og Ove Stuvseth, som for de aller fleste som har vært på bilcross de siste 25-30 årene er ensbetydende med lyden av bilcross. Alle store løp, landsfinale, Gordasløp, alt sammen, så er det Ove Stuvseth som har full kontroll. Vet alt, kan alt, setter seg inn i alt. Ja, rett og slett lyden av bilcross helt siden han helt tilfeldig kom egentlig inn i dette gamet. Og det blir spennende å høre mer om. Ja, jeg har vært på taser, så den bilen er litt lett å kjenne. Ja. Så jeg så det inn. Du så jeg snike meg inn. Jeg tenkte at da får vi gå, for det er jo ikke så lett å finne akkurat riktig her. Ja, men så bra. Da tar vi en bilcrossprat da, det finnes vel ikke noe bedre enn det? Nei, vi kan vel gjøre det. Vi greier vel det, gjør vi da. Vi har vel noe vi kan finne på? Ja. Er det en som kan bilcross, så er det jo deg, Ove. Ja, det vet jeg ikke noe i hvert fall. Sitter ikke du? Jeg har hørt rykter om det at du kan sitte i timesvis ved bordet. Når ja. Nei? Nei, det er ikke mye. Det er ikke det? Jeg ser Gordagsløp er jo det største antall deltakere. Ja. Så jeg bruker en 4 timer på det på forhånd. Ja, men det er jo timesvis. Ja, men det er én dag, ikke sant? 4 timer. jo, det er ikke mye det. Nei, men da likevel. Jeg ville kalt det timesvis. Ja, ok, du kaller det. Jeg synes ikke. Såpass med forberedelse bør folk ha. Ja. Ja. Jeg er enig. Ja, jeg har ikke så mye på, men jeg har litt på PC-en som jeg får opp. Ja, da skal vi klappe ned dataen og prate om hvordan dette her startet. For at jeg visste jo ikke det at du hadde kjørt bilcross også en gang på... Ja, men det er jo bare noen forløp da. Ja. Det var i 83-84, tenker jeg. Ja. Noe rundt der. Men hvordan fikk du greie på bilcross da, og hvordan kom du over det? Nei, vi følte jo med på sånt da, så det var jo... Så var det jeg og en til som reiste sammen med svogeren min, han kjente en som på jobben som kjørte. Så var vi og så på noen løp, og så var vi bilaksjonen og kjøpte en bil som vi laget bilcrossbil av, en 411, og så var det laget. Ja. Så han og Kari delte på den mestparten. Ja. Og så til slutt så hadde vi her boblet noe ved siden av oss, da hadde vi to i stedet, og så ja. Men det var mest... Hadde vi en NSU en gang, men den fikk vi aldri til å gå ordentlig. Det... Kanskje like greit? Ja, like greit. Livsfall. Ja, Kari prøvde å kjøre ned et løp, men den fikk vi aldri ordentlig motoren til å gå rent på. Så jeg bare vet ikke, han kjørte vel litt lenger, men Kari ga seg i hvert fall i 87. Ja, og det var Kari som kjørte mest? Ja. Så jeg sa jeg bare kjørte noen forløp, ja. Jeg har kjørt på gamle Hellerstadbanen, jeg har kjørt på Solør. Jeg har kjørt på Momarken, jeg tror ikke jeg har kjørt, og så har jeg kjørt på en av alle disse her som du også hadde, Radner i Vestfold, og mange sånne grusstakbaner, en nede i Østfold et eller annet sted. Ja. Så det er vel de stedene jeg har kjørt, tror jeg. Så nesten ingen baner som eksisterer i dag? Nei. For det kommer jo godt baner, som bare det. Ja, men jeg begynte å se, jeg tenkte når du sendte melding i går, som jeg må finne ut hvor mange baner jeg har skravlet på. Ja. Så jeg satt meg ned og skrev i sted. Og fant ut, jeg ble litt overrasket selv, ja. Egentlig, ja. At hvor mye det var. Hvor mange var det? Hva er det jeg har da? 37 baner? 37 baner har jeg vært spikker på. Og hvor i sør? Konsmo i sør, Alta i nord. Ja, så du hadde hele landet? Ja. Bokstavlig talt? Ja, ikke noe særlig for Vestlandet. Nei. Det er det eneste. Ja. Helt så har jeg hele landet. Ja. Så jeg fant ut at noen av de banene her, de eksisterer ikke lenger. Nei, det vil jeg nok til. Nei. Vet du hvor stor andel? Hvor mange? Nei, det er ikke mange. Vi har jo ikke Hakkavika lenger. Nei. Og så kjørte vi bilcross på Rudskogen, det har ikke blitt gjort siden på 90-tallet. Nei, stemmer. Og så, hvem andre er som er borte? Ja, jeg har skrevet Tønsberg da, for jeg hadde et opplegg for deg der nede. På trabbanen der. Ja, stemmer på trabbanen, ja. Ja, det var mest oppvisning da, men jeg skrev Tønsberg da, fra Vestfold på kartet. Ja. Og det var kartet, ganske nytt crosskart vel? Ja. Eller var det shortcar, nei, cross? Ja, for vi kjørte jo både på parkeringsplassen på Jarlsberg trabbanen og på trabbanen. Ja, vi var på trabbanen, det var på. Ja. Og da, men da, var det som var ganske nytt da, var det crosskart eller shortcar? Det var shortcar. Det var shortcar vi hadde med da, som var ganske nytt, ja. Ja. For det var i hvert fall nytt for meg, for det hadde du med på det opplegget der. Ja, stemmer det. Så det... Ja, vi har jo vært med på litt av hvert begge. Og så har jeg ikke tatt sånn, jeg har hatt noen bakkeløp og sånn, det regner jeg ikke inn i her. Nei. Så jeg regner ikke med,
Jeg regnet ikke med det nede i Andebu og, og NM-runde oppe i, i Trøgstad og Lillehammer og sånn, det har jeg ikke regnet med. Nei, ikke på baner liksom? Nei, jeg regnet bare baner når jeg sa 37, da er det bare baner. Ja, og i tillegg da så er jeg sikkert et titals bakkeløpstrasier da. Nei, ikke så mange. Nei, ikke så mange? Nei, ikke så mange. Nei. Men det har jo vært noen. Ja. Vi har drivet med mye rart, det viser seg nå, for nå begynner vi å minne tilbake til ting som jeg har vært med på å arrangere, og du har kommet som speaker, og vi har liksom, vi driver jo med mye rart begge to, men jeg skjønte jo at da du kom inn i dette her, med å prate, så var jo det mange år etter du hadde både kjørt selv og vært med i styre og stell og arrangørstab, så var det ganske tilfeldig at du ble her. Ja, vi hadde vel ikke 10 år før det. Ja. Hvordan var den historien når du begynte å prate? Nei, den historien den var jo ganske enkel, for at vi satt i sportskomiteen på klubba som arrangerte på Momarken, og så diskuterte vi hva vi skulle gjøre, for han, spikeren kunne ikke. Og vi hadde ikke, Irene Lundeby hadde ikke fått tak i noen, og vi drev og satt og pratet på boktrykker i dem, så vi sa, greit. Jeg tar det, sa jeg, men jeg skal fader ikke ha en jævla klage etterpå. Så jeg tar det. Det var starten. Og hvem år var dette? Nei, det er det jeg prøvde å memorere, men det er i hvert fall 30 år siden, det er 93 eller noe sånt. Ja. Det er ikke mye feil altså, om det er 93 eller om det er 92-94, det, det er nok 93, så jeg sier jeg har holdt på 30 år hvis folk spør. Ja. Så det, for så gammelt papir, det fant jeg ikke. Og da husker jeg stemmen din kom som en veldig sånn, ja, en fast, trygg, god stemme på løpet, på Hellerstad spesielt. Og Momarken, som du sier sånn, og så var det da første landsfinalen i 98, når den kom til Momarken, så fikk du også debut som på et skikkelig storløp der sånn, og så selvfølgelig da front, beste møte og alt dette som begynte da fra 98 på Hellerstad, og det var da liksom du ble i stemmen for 25 år siden. Ja, front hadde jeg ikke første året, men jeg hadde alle de andre årene. Ja, så det var fra 99 da. Ja, det var nok det da, så hvis det begynte i 98, det husker du, det gjør ikke jeg. Ja, stemmer. Det var 98. Ja. Så jeg var Hellerstad. Det var Hellerstad som ble vel nummer to, tenker jeg, etter Momarken. Ja. Og så var det jo Skogeland. Ja. Der også var jeg tidlig. Og så ble det flere og flere. Ja, og det akkurat det at det ble flere og flere, hvordan var det det gikk seg til? Var det folk som kom opp i, for dette var før sosiale medier og sånn, du hadde selvfølgelig en fast telefon du kunne plinge på sånn da? Ja, de ringte meg. Jeg har aldri ringt en arrangør og spurt om han får snakke noe sted. Det har jeg enda ikke gjort, så jeg fikk en telefon på en gamle telefon, ja. Ja, så det var de hørte deg på et løp og ville ha deg på det neste. Ja, det var sånn, det ble flere og flere. Ja, ja. På det meste som jeg var over 20 stevner i løpet av en sommer. Ja. Men da er jo liksom, da blir spørsmålet, hva er det som har vært så moro med dette her siden du har offret sommerhelger etter sommerhelger på det? Hva skal jeg si til det da? Det er jo gøy alt dette grannet da. Ja. Det er bra miljø rundt det, og jeg har bestandig kjent mye folk sånn, så det, ja. Det er gøy å drive med. Ja. Jeg har hatt muligheten til det, så fikk med meg han der yngste, han var 16 år og gammel nok, han junior, så da da parkerte han og bilkrossbilen og hengeren hans i depoen og gikk og kommenterte, og jeg var ferdig, så han leste opp at vi skal ha kjørt VM igjen. Ja. Det var den helgen. Så da ble guttungen interessert og kjørte? Ja, han kjørte vel ene junioråret sitt, så kjørte han vel rundt 20 løp. Ja, og kunne være med pappa. Ja, han ble bare levert, han så måtte ordne seg selv. Ja, ja. Fant det plass til en og ordnet seg selv, Lisa har ordnet seg selv. Og ikke minst Kari da, kona. Som ja, hun har vært med. Ja. Hun og jeg og han fartet rundt hver eneste helg nesten, og han var fra sånn 16-20 år, så var ikke hun med noe særlig. Nei. For da måtte hun tenke på andre som ikke var interessert i billøp. Ja da, for dere har jo en datter også. Ja, så det, da måtte hun ta seg av det. Ja. Så da var jeg bare med på noen turer som vi fikk lurt med hun, datteren vår også. Så, det verste var når hun skulle kvale landsfinalen for første gang, da, så man sleit noe så fryktelig. Og da var jeg lei, da måtte jeg være med oppe i Rendalen. Ja. Nei, så det gidder vi ikke mer. Det var midt på sommeren, det var ikke ferdig med å komme midt på sommeren. Det gidder vi ikke mer. Nå, jo, han skulle bare det da. Så fikk vi ut å bli med da. Så da var vi oppe i Rendalen. Den banen kanskje du har vært på, eller? Ja, Storørdal. Ja. Ja, der, har du vært det? Ja, og den ligger brakk nå, for der er ingen til å ta i et tak. Så der skrev jeg en sak på tidligere i år, hvor mange etterlyser den banen i gangen, for den er veldig populær, men dessverre ingen arrangørklubb. Ja, fin bane. Han lignet mye på Hellerstad-banen, han vant til å kjøre med. Ja. Med sånn skikkelig lang grusving,
Så han satt jo liksom og så på Lillegren og så han kjørte foretrekker han, så han liksom så hvordan han tok dem i svinga og alt dette der, jeg satt han og pugga. Så der kvala han. Ja, der kvala han. Ja da, han kvala der. Ja, det var bra da, at det ble en tur til henne. Ja da, han greide å kvala der. Ja, det er bilkursbanen det. Så, ja, den lå langs veien her, men den var ikke noe mer mellom veien og elva. Nei, nå er den, ja, senest i sommer så fikk jeg noen snapper at det gror igjen. Ja, jeg så ikke det kjørte forbi her når vi kom fra NM i Trøndelag og nedover, men det var en gang før som jeg hadde liksom stoppet på kanten der og sett ned over den, men det, ja. Men nå i de senere årene, når vi prater om Kari, så er jo dere et radarpar som har styr på det meste. Ja, men vi er jo sjelden, men vi er jo ofte på forskjellige ting da. Ja, er det det? Ja, hun driver jo med helt andre ting enn meg igjen, så det... Men da har hun full kontroll på det som har med sekretariat og bud og hjelper til med alt mulig rart. Ja, blir spurt om det, så gjør hun det. Ja. Så, men nå som hun har sittet i styret i NMK ganske mange år og sånn, så tenker hun driver mer med det ja. Enn å være ute på løp. Ja. Så jeg har tenkt meg ned til Grenland for å se litt i helgen, så da er ikke diskusjon, jeg skal i hvert fall ikke ned litt. Hun reiser egentlig ikke på løp som hun ikke jobber på. Nei, hvis det ikke er, ja det har vært noen representasjon da, men det har blitt at hun har jobbet der også. Ja, men det har vært noe dere har hatt felles i hvert fall, ja, i alle disse årene. Ja, ja, det har det. Det har jo. Det har jo. Reiste og går det på fredag og kom hjem på søndag kveld, det har vært så fast. Ja. Fast helg fra mai til utseptember. Ja. Så, det har vært fint å ha den felles lidenskapen for bilsport generelt, og bilkross spesielt, kanskje. Ja. Har du noen sånne, du må tenke litt etter da, jeg vet ikke om du har grublet deg frem til noen sånne spesielle ting som har skjedd, som noen historier eller et eller annet, noen profiler eller noen som har utmerket seg i løpet av disse årene? Nei, det er jo ikke så, flink på det, men der landsfinalen 2002 på Hellerstad var jo fint når Peteren havna langt inn i skauen, en bærplukker fant den igjen etter en stund. Ja. Var det så må ble forsatt. Men på Hellerstad hadde du noen legendariske... Var det noen gang planlagt, eller kom det rett fra leveret på skjøyt fra hofta når du hadde disse... Ja, det er noen strofer på Hellerstad når du går kast i kast der. Ja, men det er ikke noe som er planlagt. Nei? Neida. Det er ikke det. Det er ikke noe planlagt, så det... Nei, den landsfinalen i 2002, den var... Det var fint, og det var jo veldig moro den første 98 på Åmarken da. Ja. Jeg husker mer fra den Hellerstad-landsfinalen, for å si det sånn. Ja. Som en Ola Hustad vant. Ja. Så, ja, den er legendarisk, og den tror jeg faktisk er den mest sette av de landsfinalfilmerne som ligger ute opp på Bilkjøsarkivet. Det er det, ja. Det tror jeg liksom er... Uansett hva han finner på til landsfinaler, og han sier hele tiden all time best, og det er liksom at det alltid har blitt svært, den er en ekte bilcross-landsfinale som ja. Gikk inn i historiebøkene. Ja. Selv om ikke det var noe sånn voldsomt opplegg rundt som man er vant med nå. Nei, det var jo ikke det sånn den gangen. Nei, så var det vær så greit det, altså. Ja, så det er jo blitt ganske mye landsfinaler da, så det er jo moro. Ja. Hvor mange har det blitt da? Har du tatt på det? tenker du senior nå, eller totalt? Ja, totalt da. Totalt så var det vel 34. 34 landsfinaler? Ja. Når vi sier at du er lyden av bilcross, så er ikke det så... Det er ikke så fryktelig overdrivelse det. Ja, det kan jeg si kanskje en av dem som har snakket på flest løp. Ja. For de har jeg ikke stilling på hvor mange er. Nei. Men det var måned til mora, så jeg måtte regne ut, sa det de også i dag, for det visste jeg ikke selv, så da får jeg regne ut nå. Så det var 16 senior, og så var det 34 til sammen. Ja. Så jeg måtte liksom gå inn og se, og der var jeg. Ja. Og alt det jeg driver med også, så har jeg faktisk vært speaker også, for det har jo vært noen ganger det har vært manko på det, på de kanter av landet, og akkurat der og da som man stepper inn. Men da er det jo mange som er nervøse, og folk gjør noen ritualer, og de hopper og danser og sånn, men har du noen gang vært nervøs for å prate, eller kommer det helt opp? Nei, det er å komme i gang på morgenen. Ja. Det er ikke det mest morsomme, men kommer i gang, så er det jo greit. Ja, da går det. Siden du sa du har pratet, vi har hatt en sammen. Ja, hadde vi det? Ja. Oi. Kan du fortelle meg når det var? Nei, jeg er så dårlig på å huske mine egne ting. Jeg synes liksom jeg har oversikt over det meste, men nå er jeg faktisk litt usikker. Hvis jeg sier Hønefoss, da. Hønefoss? Var vi sammen der? Og pratet? Ja.
Ja, der ser du det. Jeg husker ikke. Og det var en landsfinale også? Ja, jeg drev og intervjuet litt og sånn. Ja. Var det veteran? Ja. Ja, stemmer. Det har jeg glemt helt. Fader. Jeg husker det beste om andre, ikke om meg selv. Ja, nei. Vi har faktisk hatt en... Ja. Da pratet vi sammen da. Ja. Ja, det var jaggu gøy det. Ja. Det var da jeg gikk bort med mikrofonen til Svein Helge Jansen, når han stod i suveren ledelse, og jeg hadde så vondt han at jeg nesten ikke... Ja, det var nesten litt ille å trykke mikrofonen opp i ansiktet på nå, altså, men... For da hadde han ledet med en halv runde. Ja, fy faen, det var jo noe så enormt da. Ja, og dro av et eller annet giroverføring, eller noe helt bagatellmessig, men sånn er det jo. Det må være litt vanskelig å være speaker og holde... huet kaldt. Så svært er ikke dette miljøet vant med at vi må regne med at dem som både står i speakertårnet og andre oppgaver, de kjenner nødvendigvis folk. Vi er ikke så svært miljøet vant med at det må bli sånn. Nei. Men hvordan har det vært å prate da, når du har en kamerat eller... Nei, da tror jeg heller jeg kanskje er... Jeg prater dem i hvert fall ikke opp, det gjør jeg ikke. Nei. Det prøver jeg å ikke gjøre, og det har jeg ikke blitt beskyldt for heller, så det... Nei. Nei, absolutt det, ikke. Så det, nei, det... det kan jo være lett, og det gjør de jo. Jeg husker jo før i tiden, altså, da snakker de om gamle dager. Da sto de jo og heia på den lokale Ola som lå på 5.-6. plass, at de skulle kjøre seg opp og sånn. Det var jo det du hørte på sånne lokale steder som du bare hørte på dem som bare pratet på hjemmebane. Ja. Det var liksom, da var det veldig sånn. De første, apropos Godalsløp og sånn som du har pratet på da, som du gjorde et comeback på nå i sommer, ja. Så hører på de første filmene fra Gol. Det er ganske morsomt å høre på, for det er en halling oppe i tårnen der som heier veldig på hallingene uansett hvem plass de er på. Ja. Det er noe skjerm med det også, men det er liksom ikke sånn bilkross blei etter hvert. Altså, nei, det blei litt mer proft fra speakertår nå. Men har du hatt noen andre sånne type jobber? Liksom? Har du hatt noe annet i livet som går ut på det samme, og ta ord og informere og prate? Nei, svært litt. Jeg holdt meg til det som dører. Ja. Det er bilkross, rallycross. Altså, jeg har hatt ett NM i snøskutter. Ja, og det var på tynn is, eller? Ja, men det kom jo sånne langt nordfra da, og fortelte meg at sånn og sånn her i støvskutter, så prikket meg på skuldra og løpt av helgen, så jeg lærte mye. Ja, det var bra. Men du har liksom ikke sånn ellers, du hadde ikke noe erfaring med å prate når du... Nei, helst ikke. Nei? Helst ikke. Ja. Det er et godt eksempel på at dem som... Det er ikke nå, eller? Nei, det... Du er ikke den som tar ordet... Prater det jeg må ha gjort gjennom jobb og sånn, det er jo greit, for det tror jeg kunne, og da går det noe å prate om det. Så, sånn sett så er det jo bare å leite etter speakertalenter rundt omkring som ikke nødvendigvis er dem som tar ordet til enhver tid. Nei, det trenger jeg ikke. Nei, for du kan bli en legende bare med å bli kastet inn i det, bare fordi at det er mangel på en annen speaker. For det må vi si at du er en legende i dette gamet her. Det er, og det har jeg sagt til deg tidligere også, men jeg kan si det igjen nå, at da stemmen din kom på veteranlandsfinalen i år på Roppecrossen, ja. På direkte sportsendinga, så har det aldri kokt så mye på snappen, altså det koker hele tiden, men en unison tilbakemelding fra dem som satt og hørte på at det var deilig å høre den stemmen din igjen på et bilcrossløp, for det blir liksom, da blir det bilcross sånn som bilcross skal være. Nei, det var hyggelig, det var jo først den oppgangen jeg var med og hjalp med Mats der, så for han andre hadde sovet litt lenge, det var jo den første etter at jeg hadde vært syk. Ja. Så det var jo den første, så det var jo ikke meningen, vi var der bare for Kari skulle være der på morgenen. Ja. Og så ble jeg enig med Mats da, at jeg tar den sammen med den første omgangen. Ja, det tror jeg var stort for Mats, og det var veldig stort for folk som hørte på. Det var jævla gøy for meg i hvert fall. Ja, for jeg måtte jo se om dette funket før jeg skulle på noen andre. Før jeg skulle ta noe av de løpet jeg hadde tatt meg, som jeg ikke hadde sagt frem meg. Ja. Så det var jo veldig gøy. Ja, og det satte folk stor pris på. For det er mange viktige oppgaver på et bilcrossløp, og det er mange som... Ja, det finnes jo mange fremskutte posisjoner her også. Det er jo mange som er kjente for det de driver med, liksom. Mm. Det er jo nesten blitt en sånn gjeng som er profesjonelle dugnadsfolk på løp, som driver med bud og som driver med alt mulig forskjellig sånt. Mm. Men det som kanskje er den viktigste oppgaven ut av, det er faktisk det å holde publikum informert. Mm. Og så mye en speaker kan sette preg på et løp, både i positiv og negativ forstand. Og det er vel kanskje du vært...
en ambassadør for å komme med nøktern og ryddig informasjon, ikke minst fakta og statistikk, og liksom ta dette litt på alvor da. Ja, jeg står ikke akkurat bare og skriker meg selv, så det... Nei. Men nå har det jo kommet, nå har det kommet mye yngre, flinke. Ja. De har kommet nå de siste årene. Ja. Så det er flere som liksom jobber hele tiden sammen. Ja. Første gang jeg første året så hadde jeg jo landsfinner og alt sånt alene også. Men ja. De siste årene så har jeg jobbet som en masse forskjellige. Ja. Jeg har jo ikke hatt noen sånn fast, jeg har hatt en som har vært mer fast enn de andre, men jeg har jo jobbet sammen med masse forskjellige. Ja. Så det... Altså kanskje det blir litt mer med vanlig med sånn team, liksom fast... Ja, det er jo det. Det er i hvert fall to sånne team, kan du si. Du har det nede i Vestfold. Ja, du har tre, og så har du Krabbeskogen gutta, og så har du, har du Mats og Ole Thomas da. Ja, ja. Så du har tre sånne nå. Ja, ja, ja. Ja, nei, og de er flinke også, og så er det litt gøy for at du hører litt hvor de har fått inspirasjon fra da. Mm. Jeg tror det at lyden av deg og... Stein Gern, Stein Anders Forsheim, som liksom var fra starten av på bilcrossen, og Thor Mostu, ikke sant? Det er noen sånne legender som dere, dere som har vært lyden av bilcross fra starten da. Disse har jo jobbet sammen med. Ja, ja, ja. Og da tror jeg det at, altså jeg hører mye av det dem, av dere da, i dem nye. Ja, jeg tror jeg har jobbet sammen med en av de gutta der. Jeg mener jeg har jobbet sammen med han på Momarken en par ganger. Ja. Men jeg er ikke helt sikker på hvem de er, det der teamet der, men han heter Flåten i hvert fall. Ja, ja, ja. Ja, jo, ja, de har vært og intervjuet litt på innebanen der, og ja, da tror jeg kanskje Terje gjorde et år. Terje, ja. Ja, ja. Stemmer. Jeg tror han var med et eller to år på Momarken for en del år siden. Jeg tror du har i hvert fall inspirert mange av dem som kommer nå da, til å være litt... at det er litt kult med litt nerding, altså, kanskje ikke så mye som jeg setter pris på. Ja. Og kanskje du også hadde syntes det hadde vært morsomt å kjøre på, da skjønner jeg at du begrenser deg til det siste året stort sett da, med disse resultatene og sånn, men, ja. men det er fint å ha det liksom litt nøktert og ordentlig på stell da, at den gjør en forberedelse og at den tar den jobben på alvor. Ja, som jeg sa til deg, det er greit å bruke en par timer en kveld før et løp. Ja. Og, men det er jo ikke noe sånn mer. Jeg bruker jo goddagsløpet som er liksom det mest deltagere. Da. Da kan jeg sitte her en 4 timer, og det er liksom forberedelsen. Da har jeg det jeg trenger til det løpet. Og da går det å prate på det løpet mye greier også. Ja, ja. Det er liksom hele tiden et eller annet. Ja, ja. Fordi om det blir en del papir rundt deg som fyker rundt og blasser rundt deg, så er det jo det. For da kan du bare dykke ned på startnummer og sjekke det som står der. Ja, ja, ja. Så det... Men det er veldig imponerende da, for tenk deg hvor mange timer dette sammen har brukt, og hvor mye kunnskap du sitter med om folk, for det fester seg jo mer enn bare til papiret ofte også. Du har det ja, langt frem i pannbrasken. Ja, men jeg tør ikke an å sjekke litt. Ja, du vil jo med papiret. Nei, for det kommer fort noen hvis du sier noe feil. Ja, det vil jeg nok tro. Jeg glemte en gang på Gol, da glemte jeg en som hadde vinnit der, holdt på å si 1800-tallet eller noe sånt. Ja. Det hadde jeg glemt å si det om, så da fikk Kari beskjed fra dem at dette, det skulle jeg ha døden på. Ja, ja, det er sant. Det kommer fort til bakkemelding hvis det er noe som ikke er riktig. Så det er litt farlig. Ja. Du er en ganske rolig og fatta kar i spikertårnet, men du kan ha trykket til hev. Ja, det går an. Og jeg tror kanskje da jeg har hørt deg mest trykket til, er den der dobbeltrullen til disse sørlendingene med Espeland og en annen på Hellerstad på et frontmestermøte i 2000. Åja, så lenge siden, ja. Ja, ja. Som den ene bilen ruller jeg med, så klubbkameraten bruker den andre, da tror jeg du sier det som at han brukte den som rampe eller utskytning. Ja, det er mulig. Det er mulig. Sånn. Ja. Det er mulig. Nei, de var jo morsomme den gangen å ha det i frontmesterskapet, for det var jo mye hekkmotor, og det, så nå tar vi jo hjem dem bare frem til spesielle anledninger nesten. Så, ja, ja, ja. Så det var jo morsomme løp til grønne der. Ja. Så det... Så jeg tør ikke å si en del av de tingene som du opplevde på det greiene der, for det må ikke ut. Det var mye rare episoder med de førere der. Ja, ja, det var annerledes før, men... Det var det, ja. Men mye av det som heldigvis har blitt litt mer rødd i når vi har fått juniorklasse, og det er en rekrutteringsgren på en helt annen måte enn det var i gang. Ja, ja.
Så da må vi jo ha det litt mer i ordna former enn det det var da. Men det var jo moro på sitt vis den gangen her. Ja. Fra da du kjørte selv, da var det ikke fristet deg ikke å prøve å kjøre litt igjen i alle disse årene? Nei, jeg hadde ikke noe på det å gjøre. Så det var kort og greit. Dårlig bil og dårlig sjåfør, så jeg var ferdig med det. Så det var bare å ha moro og prøvd. Ja, og ikke noe mer løst enn som så? Nei. Nei? Nei. Men Kari da, var det gøy når hun kjørte? Ja, det var jo det, så det var jo... Hadde jo litt moro da, når første gang hun skulle kjøre, for jeg og en kamerat hadde vært og sett på noe løp, og så jeg skulle bli med du en gang, og så ble jeg med ut på, kjørte på Hagesenter ute i Bærum der. Oh. Ballerud, eller hva det heter, kjørte dem. Og vi var der en søndag, det var jo 3-4 damer med, og ja, vi meldte på, og synes jo det var greit, og kom til Momarken på første løpet, så var det 43 damer til start. Oi. Så det var litt annet enn det vi hadde fortalt da. Så. Fy faen, jeg ble rett og slett lurt inn i det. Ja, vi var vel ikke lurt av like, men det var... Ikke den fulle liksom, hele sand, jeg tror. Nei, det var ikke det, for løpet hun var på der, var det som sagt ikke så stor deltagelse. Nei. Men det gikk på en av seg baner de laget da, bare for å kjøre bilcross på den gangen. Ja. Tror du til Ballerud Hagesenter, til Bærum et eller annet sted vi var. Sånn var det den gangen. Det var bilcrossbaner på jorder og parkingsplasser og... Ja. Grustak og... Nede i Vestfold hadde du jo flere baner som ble bort etter hvert. Ja, og mange baner som bare ble bygd på fredagen og pakket sammen på søndag formiddag. Ja. Så det var enklere, men... Ja, Kønneri har kjørt på trabanen i Larvik. Ja. Der har han kjørt bilcross. Hovland, ja. Hovland, ja. Han har rakt den, ja. Mm. Ja, han har rakt den på som junior. Den ble vel lagt ned i 2002, tror jeg. 2003 var siste løpet. Samme som Hellerstad. 2003, ja. Mm, det var 17, ja, det kan stemme. Ja. Mm. Og den banen ligger der, akkurat som man... Så var jeg og så på en annen bane i indre delen av Vestfold. Men den var ganske bratt, hvis jeg ikke husker det. Så den ble jo fort... Den var ikke lenge, jeg er ikke sikker på helt hva den het. Det også er... Da så snakker vi alltid i tallet. Åja. Da, Hannover var jo helt til 96, så... Ja, hvor ligger den? Den ligger i Svarstad. Ja, det var jo da. Var den så... Holdt den på til 96, sa du? Ja. Ja, nei, det var nok der da, at det var så lenge, at den holdt så lenge, ja. Det var nok der vi var og tittet. Der var jo... Den gikk... Den var forandret hver gang du kom dit, så visste du ikke hvordan den gikk, for den gikk enten rett tvers over banen og en av veiene, og en veldig bratt bakke før den svinget igjen. Ja, jeg husker bare at det var en bratt bakke nå. Ja. Vi var nede og så på et løp, jeg og jenter. Ja. Og så plutselig hadde de lagt startvart da, andre veien, så de kjørte den veien, og så var det start der de hadde vært i mål, og du visste aldri hva du fikk der. Nei, akkurat. Og den banen ligger der også. Der er det noen som driver bruker til V-lagring, og... Ja. Så der kan du kjøre traséen fortsatt en dag i dag. For der har sikkert du kjørt da, eller? Ja da, jeg rakk. Jeg rakk jo faktisk et par-tre løp der. Ja. Jeg begynte i 95. Ja. Høsten 95. Første løpet mitt var jo på Hellerstad. Var det det? Ja. Det hadde jeg bestemt meg for da jeg var liten, for det var tøffeste banen jeg visste. Med Hillmann Imp. Ja, akkurat. Den gikk det noen få. Ja. Den eksisterer enda. Arnstein Bærsvensen. Har den? Driver og bygger den opp igjen nå. Ha. 30-35 år etter han ble bygd. Ja. Ja, nei, så du hadde aldri noen store vyer bak rattet? Nei, det var dårlig greier. Men Ken Andrea, han har jo vært med i Norgestoppen i rallycross og kjørt bilcross blant de grommeste plasseringene. Og, så ja. det var jo neste generasjon. Ja. Satsa jo. Ja. Han måtte jo lære selv, som sa jo det når han var på Hellerstad, trener i første gang, at denne kroppen der blir aldri noe av. Han hadde jo ikke kjørt noen bil, han hadde ikke kjørt på jordet så mange av disse andre. Nei, han ble det aldri noe av, påstår han. Ja. Men det var jo ikke så mange år etter at han sto med bransjemedalje i NM, da, så da ble det jo greit. Kanskje det er en god idé hvis du skal gi noen tips og råd til dem som driver og sliter og baler med denne bilcrossen. At la... ungdommen tar litt ansvar selv, for det måtte du faktisk ha. Ja, nei, jeg kan ikke noe teknisk eller noe, så han lærte seg alt selv. Ja.
Ja. Fikk hjelp av en nabo, og så ordnet han resten selv, så da var det noe trøbbel, så var han hos naboen og fikk hjelp, og så fortsatte han. Ja, og du sto i spikertårnet, så du fikk jo ikke hjelp av den. Nei, jeg, som sagt, jeg fikk mulighet til en gang på Lyngås til å gå ut og hjelpe den, men mot juryen, men jeg gjorde det ikke. Ja, ja. Nei, så hverken dommer eller skruing eller noen ting, det pappa sto i tårnet, så han måtte klare seg selv. Hentlig hadde en prat med noen jury etterpå. Ja. Bare prøvde å prate ordentlig med dem, det prøvde jeg noen ganger da, så ja, ja. Du kan si at jeg var stille i, så når jeg hadde mikrofon, men da kan nok hende at jeg sa litt hva jeg mente. Ja, ja, ja. Jo, men det der tror jeg kanskje kan være et bra råd til dem som driver med det her, at ikke legg alt i hendene til alt. Nei, det tror jeg, for du ser jo nå at mange av disse ungen også er veldig flinke og hjelper til alt. Men du ser også noen som er allergiske mot å bli møkket av dem og bare skal kjøre bil. Ja. Og det er ikke sikkert lurt til lengden. Det er ikke sikkert det blir så fryktelig godt å kjøre bil heller da, for da skjønner du ikke helt hva som foregår i det tekniske og hva som skal til. Så, men det er jo veldig mange av disse som er flinke, så er unge nå og gjør mye selv. Ja. Veldig mange, og det er veldig mange av disse juniorene som skrur for foreldrene sine også. Det, ja, ja, ja. Altså, det er en ny generasjon som... Det er ikke sånn når vi har begynt med dette. Petter og Henning satt bak i motorrommet på Bobla og skrudde på vei til starten. Yes. Vi først var inne på litt sånn råd og vink til de som driver og koser seg med bilkrossen. Dette her skal jo bare være for moro. Har det blitt litt for alvorlig? Skal jeg svare både og. Det er nok blitt noe av de store stevnene. Nå finnes det store stevner også som det går bilcrossbiler, men det har jo blitt mye som kunne biler som kunne hevne seg i rallycross som går i en del av det store bilcrossløpet i Norge. Jeg skal ikke si noe fra eller til hva jeg mener om det, men det er jo liksom leit, synes jeg, hvis en god bilcrossfører som kommer med det vi vanligvis kaller bilcrossbil ikke har en mulighet til helt tatt. Men det kommer vi nok til å se mer og mer av også. Ja. Så da var vel når du var der borte du også, så det var vel ikke så ille i Vikedal når vi var der nå, men det var jo en del bedre biler enn jeg trodde der også, i hvert fall. Jeg vet ikke hva du tenkte på forhånd, men... Jo, det var bra biler, men det var også veldig mange bra biler med sjåfører som ikke fikk dette. Så det var i hvert fall en bilcrossbane der du måtte stoppe på til The Bitter End, den Bacratto. Ja. Det hjelper ikke bare med krefter der. Men vi skal jo ikke si det på dette sendingen her da, hva folk betaler for å beholde bilene sine etterpå, men det er ganske høye summer. Ja. Så det var vel ikke meningen med dette, men det får vi ikke styrt, så sånn er det. Ja. Så det får vi bare godta. Men ser du noen sånne røde flagg for bilcrossen da, noe som er et ordentlig farevarsel, eller? Nei, ikke annet enn at noen få store stevner blir preget av å ta mer eller mindre rallycross-biler. Ja. Men etter det jeg skjønte, nå var ikke jeg selv på Elvensfestivalen med 260-70 deltakere, der var det jevnt over bilcross-biler. Ja, ja. Så det er storstevner nå også. Ja. Og, jeg vet ikke hva vi skal si om Gol, men der også er det jo, ja det er her med Gromme Bålblem, men det er jo mestparten vanlige bilcross-biler som går der oppå, som vi hadde 280 deltakere. Det er klart det er flere, mange som driver bilcross som ikke kan legge fra 70 til 100 000 i en vinnerbil. Ja. Det er det. Så, men du ser litt forskjell på banene da, når vi først skal mene noen der. Sånn som på Vikedal så kunne du komme med en bil til 100 000 og komme bakkerst, for at ikke du klarte svingene, for det var såpass mye trikk i partier. Ja. Og det kan du på Gol da, og det kan du liksom på disse banene og Elverum, ikke minst. Ja. Der var det flere med dårlige motor som gjorde det bra. Ja, der får du ikke noe, så høy hastighet. Nei, du må klare å komme deg rundt svingen på et vis. Så, sånne baner har vi litt tilbake til Hellerstad, som var samme greie. Ja. Der måtte du være teknisk god for å få med deg farta hele veien. Ja. Så det er nok litt, det er det kjedsommelige som jeg har sagt helt siden jeg hørte første gang i denne debatten, det er... at banene har mest å si også. Ja. Så du får skilt klinten fra veten på de bakratet. Jeg har jo hørt nå etter at jeg fikk den veteran-greiene, veteranlandsfinale og sånn, så er det jo mange av veteranene som sier at de vil ikke ha en landsfinale på Gardermoen og Momarken for eksempel. Mm. For de mener at det er ikke bilcrossbanen. Nå driver vi og bygger om Gardermoen nå, så at det blir lavere hastighet der, men de mener at det er ikke noe bilcross, de vil ikke ha noen landsfinale der. Ja, nå fikk de en viljen sin, og neste år skal de til en av de få banene på Østlandet jeg ikke har vært innom en gang, og det er Trysil. Ikke jeg heller. Ikke du? Nei, oi, da har vi to stykker da. Ja.
Nei, av en eller annen grunn. Jeg har vært på flere baner enn det jeg har pratet på, men jeg har aldri vært i Trysil. Ja, det er eneste på Østlandet som jeg fant ut. Utenom den nye til Midt-Gudbrandsdalen, der har jeg ikke vært enda. Men, ja, da var jeg på åpningsløpet. Ja, ok, men eldre baner så på Østlandet så er det bare Trysil jeg ikke har vært. Ja, og ikke har jeg vært på den ulvestuhagen til Støren. Å jo, der har jeg vært. Eneste sted jeg har kommentert som kuen har kommet på banen under løpet. Så og det er Støren? Det er Støren, ja. Ulvestuhagen. Der kom flokken med kuer. De var vant til å gå over der, og de gikk der. Ja. Så vi hadde villøp. Så da ble det stoppet. Så vaktene måtte da ut og få kuene vekk da. Så dette var jo litt morsomt. Så jeg satt jo skylda på en fører som bodde like nærheten, men det var ikke hans kur på stund. Jeg visste han bodde like ved siden av, men nei, det var ikke hans kur. Det er noen som beskyller bilpåsfolk for å være noen cowboy her. Det var jo mye jækla nærme, da. Nei, altså, det var litt spesielt. Du har jo ikke hatt noen fjes ut av det, sånn sett. Nei. Men stemmen din, den kjenner jo alle. Ja, den er nok en del som har hørt. Ja. Har du fått noen rare reaksjoner på det? At det liksom, hvor i all verden har vi deg fra? Eller at jo, det er jo folk som spør om. Det er jo. Vet du, men det er jo flere som kjenner meg enn jeg kjenner dem, for det er jo litt problemet. Ja. Jeg står der og jeg vet jo ikke hvordan de ser ut i gang. Hvis du sitter inne, så er det bulkete bilen som fikk ut. Nei. Så de tror jo at jeg vet hvem de er. Så det kan være litt sånn vanskelig at folk begynner å komme og prate. Jeg er ikke helt sikker på hvem de er. Men det er jo moro da. Så nå på Ikedal nå. Jeg var jo bare turist da. Jeg brukte noen timer på å gå rundt til depo, det var ikke så mange biler, jeg brukte det, for vi skulle prate litt der. Ja, det er moro å slå en prat med disse bikersfolka, for det er det som er så bra med dette miljøet, det er alle slags folk. Ja. Det er ingen høy terskel for å komme med, og det er alle samfunnslag, alle slags... Ja, du finner hele tverrsnittet av befolkningen, tror jeg, på disse løpet. Ja, men det ser jo bare hva de kommer når de kommer det, til banen, ikke sant? Noen kommer med gamle transporter og hajelser og henger, og så kommer det noen med campingbiler til 2-3 millioner og henger. Så det, du har alle lag, som du sier. Ja. Du skal se ut fra hva de kommer og kjører dem i hvert fall. Ja. Fellesnevner da, når du liksom har den felles lidenskapen for fart og spenning og... gamle bulkete biler, så blir det en god stemning. Ja. Jeg tror vi trenger det å møte oss litt med en felles interesse på tvers av alle andre skillelinjer. Ja. Vi kunne jo prate i eninga, Ove. Det er altså så mye å ta tak i, men at du har loggført resultater og alt sammen, det er så imponerende og så rått. Jeg vil ikke si resultater, altså jeg noterer liksom de beste i forskjellige stevner bare, ja. For å ha det og ikke stole på husken hele tiden. Ja. Og så er jo de stevner jeg ikke er på, så er det jo greit, som er i hvert fall viktige stevner, så er det greit det. Ja. Og så landsfinalen, de som har holdt i orden, så i går kveld da ble jeg satt av arbeid her av fruen, så da arrangerførte jeg 4 landsfinaler på ADS-kalenderen. Gjorde du det? Ja, så det ble jeg ferdig med i går kveld. Ja, så hadde hun vært oppe etter meg i natt, så jeg, og redigert det jeg skriver, for at jeg bare skriver rett inn sånn som jeg... Så da hadde hun vært inne og redigert, så jeg tok opp PC-en i dag, da hadde hun vært der i natt. Og vet du hvem som pushet på det senest? Jeg hørte du hadde vært på. Ja, jeg sa det. Ja, jeg sendte jeg til NRK-kontoret, for jeg... Ja, lag grunnlaget, altså. Skal jeg fylle inn, så jeg gjorde det i går kveld. Så det er du som ble satt det da, det? Ja, det er det som jeg pleide å gjøre de siste årene, så det er... Ja. I stedet for de på kontoret gjør det. Ja. Så det, nei, altså jeg vet ikke om hun sendte det videre til kontoret, for jeg sto 0140 på PC-en min hadde vært på, så jeg vet ikke. Beklager at jeg... Da sov jeg i hvert fall. Jeg beklager at jeg tar fra Kari i nattesøvnen også, men jeg var bare så nysgjerrig på. Nei, det var nok ikke det som var grunnen. Jeg bare sa det når jeg la meg, da hadde hun lagt seg første gangen, så ja. Sa jeg det at nå jeg gjorde meg ferdig. Så er hun opp mot oversikker. Jeg gjorde meg ferdig, for det er jo bare 4 landsfinaler, og det er jo bare de 16 beste som får poeng, så det er jo ikke sånn. Og så var jeg så veldig nysgjerrig på hvordan den alle skulle enn se ut nå, så det var derfor jeg sendte av gårde der, for det hadde vært litt tøft å holde det litt varmt da, nå som Petter tok enda mer poeng, så... Ja. Så det er du som kan sitte av det med det, ja, nei, det ser du. Ja da, så det... Men tror du folk vet, altså vi vet at du har stemmen på bilcross, men du har ganske mye annet rart du har drivet med også, da, selv om du snakker kanskje litt ned at ikke det er så svære greiene, så... Nei.
Det er nok det, skjønner du. At noen holder tråden i det og er interessert, og det er viktig, det. Jeg spurte om Petter, du. Ja. Han er nå på sjette. Ja. Den har skjedd. Sjetteplass og 28 ja, år. Men han har, ja, men jeg har 17 poeng opp til faren. 17 poeng. Han ligger på trea etter Evi Frøsheim og Ola Hustad. Ja. Så er det Frode Leirol, så er Espen Kerim på fjerde, og så er det Frank Evne på femte, og Petter Leirol nå på sjette. Ja. Og han er i særklasse den yngste av hele den gjengen på... Ja, den kan vi ikke leie mot det, men nå er vi godt vokst alle de andre der. Ja. Må vi si det. Fordi den er mye høyere enn meg, kan jeg si det med godt vokste. Ja, det er det. Det er det, den gjengen som stod der. Ja. Så det er den liksom, den nye junior... Den blir jo annerledes, for der hadde de mist noen av tre år på seg, noen av fire år på grunn av covid, så var det noen som hadde bare ett og to år. Ja. Så, så den er nok litt urettferdig sånn sett, men den ja. Sier noe om hvem det var som fikk opp fart allerede som junior. Ja. Og så er det tøft. Det er noen som ikke fikk poeng i det hele tatt i juniortida, som herjer nå i toppen i ja. Åpen, så det er liksom... Det er... Var du holdt på lenge nok, så blir det god. Men du vet, junior også, er en, det er en som heter Petter Leirol som blir vanskelig å slå, som ligger øverst. Ja, det er det. Så, og der, der kan du se litt moro der, disse tre første der, de kan du si at vi har kjørt litt bil etterpå, det er Petter Leirol, på annen ligger Fredrik Ågedal, og på trea ligger Thomas Hårberg på junior. Det er jo eliten, ja. I norsk bilsport. Så det er jo, etter disse krosstige Kristian Hobek, han har kjørt rallycross, Malin Gjerstad har kjørt rallycross, Marius Beiminger deretter. Ja. Du har jo alle disse der, til og med 50, ja. Og Malin Gjerstad var med å oppleve. 7. så har vi en som herjer i junior, Tobias Spangen. Ja. Han har kommet seg etter på 7. og han kjører rallycross nå. Han er på 7. nå etter 2 seier, ja. Så er det en ung mann som heter Steinsolt på 8. Ja. Dette var min mor og gang. Sivesyn på 9. Ja. Nå var det en som ikke gikk til rallycross som er på delt 9. med han, det er Steffen Skustad, men han har vel kjørt x-antal billet da. Ja, og er absolutt i liten der. Ja. Så det, ja. Men er det noe av gleden i dette også, å følge de nye... Ja, og junior synes jeg bestandig har vært moro. Ja. Det har jeg, så det... Men jeg ser jo her, det er liksom tre løp dem for jeg har sjanse til å få poeng i. Og du vet, når Petter Leirol har en seier og 2 3-plasser, så... Og Fredrik Ågedal hadde 2 seiere og 1 7. plass. Mm. Men forutsatt at det ikke blir pandemi igjen da, som vi får tryggere å be om det at det ikke blir noen sånne utsettelser igjen. Og nå som aldersgrensen er såpass at Spangen kan kjøre 4 juniorlandsfinaler, så han er bare halvveis. Ja. Så har nok han mye muligheter til å... Han bør greie det. Han har ikke mer enn han skal bare ha 12 poeng. Altså han skal bare altså ha en 5. plass, han også er der. Ja. Så han har nok store muligheter, ja. Ja. Det har han. Så det... Ja, ja, det er mye, mye navn og mange ned på lista også, som har gjort det bra, som står ned på lista på juniorsiden, så det... Ja. Så det... Det er det. Skulle du nå gjort akkurat det samme igjen, Ove, når du sa ja til den spikerjobben i nøden for arrangøren for 30 år siden, og ja. Bruke alle disse helgene og helgene? Ja, nei, det er ikke noe tvil om. Nei? Jeg hadde nok det. Jeg hadde nok det. Nei, for jeg hadde ikke giddet å fortsatt. Nei. Så det, da kunne du liksom bare tatt noen forløp på bestemte steder. Nå har det jo blitt det de siste årene, da, for det har blitt mange av oss, og at jeg har... Mer eller mindre at alle ender med rundt i rallycross det siste året. Ja. Litt annerledes i år. I år blir det første året på lenge jeg ikke har alle rundt den der. Ja. Så hadde jeg nok gjort det. Så... Er det bare fordi at du har den aller beste plassen å se løpet fra? Nei! Er det egentlig bare det? Nei, det er ikke noe. Nei. Opp i tårnet der med full oversikt. Ja, nei, det er ikke det. Nei, men så du er i hvert fall heldig da. Som... Ja, jeg har oversikt de fleste steder, ja. Men det er jo steder som spiker nå, står og ser bare halve banen. Ja, ja, det er sant. Det er ikke lenge siden jeg var på en bane som du ser svært litt som spiker, ja. Men jeg var ikke spiker her da. Nei. Bare for noen uker siden, der var du også. Ja, som de forsvinner en liten periode. Blir borte i stedet, ja. Spennende å se når hun, hvem som dukker opp. Akkurat jeg sier at det har de helt sikkert tenkt på da de designet den banen for å lage sånn ekstra spenningsmoment. Ja. Der det skjer mest, der ser du ingenting. Ja, ja. Ja. Ah, ja. Men favorittbanen å stå og prate på da? Jeg har ikke laget meg noen sånn favorittbane, så det egentlig, så... Men skal du ha tilbake til gamle der, så blir det jo Fortellerstad da. Ja. Det blir det hvis vi skal begynne å snakke om de gamle banene som er borte. Ja.
Det var favorittbanen til mange, da, og inkludert meg selv. Første løpet mitt ble kjørt der, og det var, kunne ikke passet bedre. Men altså, det er jo morsomt mange steder, så det er jo helt klart. Men det som også, hvis vi går vekk fra dette, men når vi snakker om det vi opplevde på Viketal i helgen, det er jo at jeg tror jeg aldri har sett et løp i moderne tid som har hatt så fordel av hjemmebane. Ja, for at de som kan banen? Ja, for at du så som kunne banen, og der var det bare nesten ingen. Bergensere hadde kjørt der, og Vikdal-folka. Ja. De andre hadde ikke kjørt der. Ja, tre som var østlending som var der og trent, og en som kjørte landsfinalen i 1800 og den tid der. Og så det, liksom resten hadde ikke kjørt der, og det så du tydelig. Ja. At det, de gutta der, de kunne den banen helt gjennom. Helt klart. Og kommer du på Østlandet, så har, fordi det ikke er hjemmebanen din, så har alle kjørt den banen x antall ganger nesten da. Ja. Kan du si når vi har banene så tett som vi har. Ja. Ja, og det å kjenne banen er en kjempefordel. Det kommer ikke til å skje det på Grenland at ingen kjenner banen ordentlig av østlendinger i hvert fall når de kommer dit neste år. Nei. Nei, det kommer jo til å bli en, for å si sånn, ikke si det, jeg kan ikke si det, men det blir vel en landsfinale som blir helt rått. Ja. For det er jo... Det er jo en liten sannhet vel i at det var en del østlendinger som sto over eller kjørte på plan B og C nå for at neste år skulle det satses. Ja. Så det kommer jo til å bli helt vilt. Og da kommer det til Grenland. Ja, da kommer det til Grenland. Det blir helt vilt. Ja. Det kommer til å bli skikkelig løp i rakkeren. Ja. Det, så motor og alt det der kommer nok til å ha mer å si neste år. Ja. Det vil det. Vil jeg tro da. Men det er det som er så fint å se fra sesongen som gikk nå i år da, hvor Momarken hadde landskamp samtidig som NMK Bø hadde to dager sommerløp på rallybanen. Ja. Og så har de noenlunde samme antall deltakere. Ja. Og da har dem som har lyst til å ha knotebane, da er du nesten frontkorrigerer med deg selv. Ja, da dem har alle, og dem som har lyst til å holde bånd gas gjennom lange slakke svinger, dem kan reise til Momarken. Ja. Så det er litt fint at vi har begge deler. Ja. Jeg tror det er gangen i bilcrossen generelt i hvert fall. Ja, og på Bø der har jeg jo vært, og det er skikkelig bilcrossbane. Ja. Så det er hender du må nede, nesten nede i elva og plukke opp noen der også. Det er stadig noen som prøver i hvert fall. Ja, så det, og det er jo flere av disse. Du ser jo litt forskjell nå, for det er en del klubber som har hatt veldig lite deltakelse i år, mens noen har hatt veldig, veldig bra. Mm. Så ja. Av forskjellige årsaker så er det jo det. Og nå er det jo mange kvaler på nå til landsfinalen som ikke hadde nok biler til at de fikk kvala inn 6 stykker. Ja. Og det er jo veldig, veldig mange. Og det har vi litt med at vi østlendinger, jeg sier vi er bortskjemte. Ja. Vi måtte reise 45 mil bort der, og så er det jo mange som sto over. Jeg satt nå og så fjernet de som hadde meldt seg på som ikke kom, og det var østlendinger. Ja, det er rett og slett litt dårlig gjort da, for at de kjører langt hele forbannet tida av dem som kommer fra de kantene av landet. Ja, og de kommer. De kommer alltid. Og jeg ser jo spesielt i rallycross da, når bergensere, trøndere og alt dette, de kommer jo til Østlandet. Ja, bergensere må jo på tur alle gangene ordentlig, og trøndere er heldige og får et løp opp på seg selv, og så får de 4-5 på Østlandet. Mm. Mens de skriker her da, for at de skal kjøre opp til Trøndelag en gang. Ja. Så det... Ja, det er for tærene. Men skal vi se da, når vi snakker bilklass. Vi ser juniorlandsfinalen. Ja. Den tror jeg du kan nesten legge på Svalbard. Dit kommer de. Ja. Ja, det er helt rått. Men skal vi rett og slett bare kyte litt av juniorene? For det er der de oppfører seg. Det er der de følger lover og regler. Det er der de kjører i gangfart i depo. Ja. Det er der de er høflige og ordentlige når de er oppe hos jury. Ja. Det er der vi opplever alltid at ting er på stell og i orden. Nei, det er nok seniorene litt som... Og forholdsvis damer, for jeg vet ikke, jeg var ikke i Egersund i fjor, men der var det ikke noen særlige deltakere. Nei. Nei, men ironisk nok da, sånn litt paradoks, første gangen landsfinalen ikke skulle gå på Lingås, etter at han hadde gått de to første årene på Lingås, så kom han jo til Bollandsmoen og Melius. Ja. For å signalisere at nå blir det en landsfinale. Ja.
Og da dro østlendingene oppover. Da satt jeg på en buss sammen med en hel gjeng fra Øyne på Tønsberg og heia på faderen som kjørte landsfinale på Bollandsmoen. Det var svære greier. Jaha. Yes, og da kom vi i flokk og følge. Da var det sånn som... Men det har gått litt over, virker jeg som. Var det i 88 da? Da var det i 88. Mm. 86-87 gikk inn på Lyngås. Ja, da gikk det to første, for jeg var og så en ene av dem. Ja, og da ble den kalt Landskøpp. Ble det? Ja. Ja, det visste jeg ikke. Det står Landskøpp på program og på filmene, ja. og den gikk langt ut i september. Ja, ja, de gjorde jo det en stund, ja. før vi gikk over til det i august. Ja. For disse første jeg kommenterte, og dem var i september. Ja. Ja. Har du noen gang tatt seieren for gitt når du har stått og kommentert denne talen? Ja, det skjer. Ja, de det er klart det skjer. Ja. Når du plutselig du leder, og sånn som vi snakket om i sted, han der som leder med halv runde nesten, ja. Du regner med at da er det i boks. Ja. Nei, jeg sier hvis det ikke skjer det teknisk, pleier jeg å slegge på. Ja, ja. Og den må du ha. På bare for ja, ja, den må du ha, hvis ikke så, for det kan skje. Ja, ja. Fader, og mye rart vi har sett opp igjennom året. Ja, da. Du har jo folk som har ligget i tet og rullet i A-finale i landsfinale, og... Ja. Nei, det... Og vi har jo folk som har vinning, og som har blitt diskavsert etterpå, og... Ja. Dessverre i en juniorlandsfinale, en av de første. Alt kan skje, ja. i et bilcrossløp generelt, da, men landsfinale spesielt. Ja. Hva i all verden finner dere på når dere sitter her og tvinner tomler og sesongen er ferdig? Og ikke har bilcross å fylle helgen med? Vente på neste? Nei, det er helt greit. Det er helt greit, men når du kommer liksom ut på vårparten, så er det greit at det begynner igjen, men... Nei, det er greit. Da får vi gjort andre ting. Ja. Kan vi treffe folk som ikke er interessert i billøp? Ja, for de er ordentlig dem også. Ja, det er vel det. Det er vel det, så... Gi dem en sjans. Ja, ja. Så, ja. Men går tida litt med til nerding og plotting og alt her og sånn da? Nei. Nei. Har ikke frem i helt tatt i løpet av vinteren. Nei, når du allerede nå har oppdatert alt kalenderen. Ja, det pleier jeg å gjøre senere, men så var det en viss herremann som har masset litt, altså. Han heter Stian Ormestad, tror jeg. Ja, det var litt tidlig på nå, da. Ja, så, nei, det var greit å få gjort det. Vi snakket om at vi skulle gjøre det, da, men det hadde nok gått litt lenger ut i uka før vi hadde tatt det. Så, det er greit å få gjort, så... Kan du bare, så vi liksom har høre den der... Vi hører den bilcross-lyden av bilcross. Hvordan vil du avslutte en sånn her prat, du, Ove? Hvordan vil du avslutte som det var et løp? Nei, det der, det kan ikke jeg noe med, så det... Det må komme av seg selv. Det må komme av seg selv, da. Det er ikke noe jeg har ikke laget til noe. Det synes jeg er vanskelig nok når vi spilte inn det der TV-programmet som gikk om bilcross. Ja, du pratet jo på det båndet. Det satt jeg inn i en sånn bitteliten bås, og... Ikke fikk lov å si hva jeg skulle, og... Ja, for du måtte lese opp. Ja, og så skulle jeg bare følge de som serien følte. Ja. Og det blir jo sånn når de lager mer sånn dokumentar, ja, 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 eller hva det er, sånn. Så det ble jo helt annerledes. Så jeg måtte jo holde meg igjen, da. For at jeg fikk jo ikke lov å nevne de andre, ja, med navn eller noe sånt. Og du kjente jo hele tiden. Ja, jeg kjente jo... Så det var spesielt. Ja, det var spesielt. Det var spesielt, men det var moro som opplevelse det også. Fy faen, det var jeg med på når det var... Hva var det? Det var det der Zebra Grand Prix eller et eller annet sånt. Ja. Så skulle de ha en stemme, og da var jeg på sånn prøve... Ja. Jeg, i sånn boks, som du nesten får klaus i. Ja, ja, ja. Og jeg gjorde det så dårlig at jeg fikk ikke til noen ting, for det var ingenting som var naturlig eller kom på sparket, og da får ikke jeg til i det hele tatt. Nei, jeg ble testet på om jeg skulle ta den stemmen, han der som hadde den stemmen som pratet under programmet når det ikke var kjøring, men der falt jeg gjennom, gitt. Jeg måtte ha noe foran meg, så det skjer noe, Så der kom det en som var vant til å gjøre det, som ikke hadde noe greit på bilen. Ja, ja, ja. Men er ikke det kanskje det som gjør at, er det ikke derfor du er så godt likt, og det har blitt så bra som det har blitt på alle disse bilkursløpene i alle disse årene? Fordi at det er ekte. Det du driver med er ikke noe skuespill eller noe... Nei, jeg kan vel si sånn at jeg gjør meg ikke til. Nei. Det gjør jeg ikke, så det... Og ingen har klaget. Jo, det er det. Hæ? Ja, men du sa det når du skulle ta den jobben for 30 år siden. Ja, det sa jeg jo der. Så, da skal ingen klage. Nei, det sa jeg jo på det løpet. For vi hadde jo et problem når han satt der, så da visste jeg jo ikke hvilken opplegg jeg skulle legge opp til, så da måtte jeg jo begynne å tenke meg, hva gjør jeg? Og, ja. Ja. Men hvem var i all verden har folk klaget på? Jo, det er mye. Du sier at jeg har vært nevnt før, jeg sier jo at jeg har sjøfør litt, og
Og jeg fikk jo klage på Gol, for jeg hadde glemt en som hadde vinn i et løp langt tilbake i historien, så det... Så det høres jo som kritikk som kan prelle rimelig greit da. Ja, det... Ja, jeg husker han året etter. Ja, jo, det er fordelen da. Ja, jeg husker han. Jeg tror jeg husker han da. Så bra. Så det... Nei, det... Åja, det er heldigvis mange hyggelige, hyggelige kommentarer. Det er det. Ja. Det er det. Det er jo gøy. Og det må du ta med deg. Det er gøy, fordi vi ikke akkurat er så glad i skryt, så er det jo moro å høre. Ja. Det er jo. Og det, som sagt, det var mye tilbakemeldinger den gangen på et rand av sin mål som du tok en økt igjen i spikertårnet. Gjesteopptreden, ja. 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 Takk for praten. Jo, takk for din måte. Vi kunne sitte her i timesvis, dagvis, ukesvis, månedsvis, tror jeg. Ja, det greide det. Jeg er jo så nysgjerrig på alt av permer og notater og alt sammen. Har du tatt det på hvor mange løp du har kommentert? Nei, som jeg sa, det har jeg ikke peiling. Akkurat snøring? Ikke peiling. Nei. Jeg bare vet at når det gikk på det verste, så var jeg oppe igjen rundt 20 i året. Ja, ja, men da kan du kanskje i snitt si... Så er det liksom blitt færre nå de siste årene. Ja, men kan du si da i snitt 10 i året da, på 30 år? Ja, men de første årene, vet du, da var det bare noen få baner jeg var på. Jo, jo, men så har det vært 20 noen andre år, så i snitt 10 da, så kanskje vi sier 30 ganger 10 da, så er det 300 løp. Ja, det kan det fort være. Ja. Det kan det fort være. Ja, helt rått. Det kan det fort være. Når vi begynte å telle opp landsfinaler i sted, så kan det fort være det. Ja. Ja, takk for innsatsen. Det har vært en fryd å høre på. Vi gleder oss til stemmen din runger over bilcrossløp igjen. Ja, jeg håper det. Firebilsint igjen, ja. Det er Svein Olav Bråten, det fremmer på Nedre Hallingdal. Han er vel ikke der nede, tror jeg. Jo, han kommer frem nå. Den ene fra Arndal rundt, den andre over der igjen. Over der, det var dagens høyeste hopp. Med rampe, brukte andre for rampe. Det gikk med bra sånn vanlig, men det er to Arndalsbiler som ikke er pene, som ligger i en skråtag borte der. Ved en sjåfør ut. Og vi ser om vi får ut en til før vi gjør. Vi tar rødflagget, ja. Det var fornuftig, vi tar rødflakket. Her skjedde det litt for mye. Her kan han nå rulle opp stygt. Espen Grepperhus ruller fryktelig stygt i Søndre Sving. Går ut flere ganger høyt opp. Skikkelig vent av Espen Grepperhus.